rop vet jeg du er her. Når det er mørkt er du mitt lys. Nå kan jeg se hver dag blir ny. En stor og mektig Gud er du. I tro vil jeg stå, i tro Hei! Hjertelig velkommen. I dag så har jeg fått litt ekstra fint besøk her i Misjonssalen. Jeg sitter her sammen med Hanna Myklebust. Hun gikk litt her i Misjonssalen før hun flyttet til Stranda og begynte på Vestborg videregående skole. Så har hun vært et år med Teft Utland, en linje på Fjellhaug. Så hun vil jeg nå ha en prat med. Du, Hanna, du er vokst opp i bygda Skøye, her på Sunnmøre. Og så etter hvert så begynte du på Vestborg videregående skole på Stranda. Hva var det som fikk deg til å ville begynne der? Det var litt forskjellig, men jeg hadde en storebror som har gått der. Han var ferdig året før jeg begynte. Og han sa veldig mye positivt om skolen og trivdes veldig godt og sånn. Og så hadde jeg veldig lyst på et kristent miljø på videregående. For på ungdomsskolen så var det jeg og en til som var kristen i klassen. Så da hadde jeg litt lyst på flere kristne venner og et kristent miljø i hverdagen. Fikk du det? Ja, det gjorde jeg. Jeg fikk veldig mange gode kristne venner. Og ja, som var veldig opptatt av å vokse i trua og lese Bibelen i lag og be i lag. Og vi fikk et veldig sterkt kristent fellesskap i vennegjengen. Det tror jeg er litt spesielt. Kan du fortelle litt mer om hva gjorde dere da dere møttes?
Nei, vi, det var jeg og to venninner. Vi hadde en periode der vi hver morgen før frokost så stod vi opp og så laget vi kaffe og så las vi Bibelen og ba i lag før dagen begynte. Ja, for eksempel. Mm. Og så hadde vi en greie vi kalte kaffebønner, og det var i lunsjpausen. Så satte vi oss ned og så tok vi en kopp kaffe etter at vi hadde spist, og så ba vi litt for resten av dagen. Kaffe er litt viktig her, forstår jeg. Ja. Mm. Kaffe er en bra ting. Den. Men er dette noe som vi burde kanskje anbefale til andre med? Det med å, når vi er sammen med venner, også faktisk snakke om Bibelen og kristendommen, og ikke bare være. Hva tenker du om det? Ja, det tenker jeg absolutt. Fordi for det første så blir vennskapet veldig mye sterkere. For du deler tro også. Og så blir det mye enklere å snakke om liv, følte jeg i hvert fall. For da kunne du på en måte dele ting med venner, og så kunne dere i lag legge det frem for Gud. Så det følte ikke at du la ansvar over på venninne hvis du fortalte om noe så vanskelig sånn heller. Men at dere i lag ba for det. Ja. Og så er det veldig fint å ha noen å kunne, der du kan utfordre hverandre i tro, da, som kan se på ting som du gjør i livet som kanskje du ikke bør gjøre, eller som er litt vanskelig, eller sånne ting. Og så kan dere i lag få vokse i tro og utfordre hverandre til å bli mer like Jesus. Mm. Synes du dette fungerte godt fra dag 1, eller var det litt sånn periode, måtte det liksom gå seg litt til? Det måtte gå seg litt til, ja. Vi ble jo først kjent som personer og som vanlige venner, og så fant vi ut at begge to hadde på en måte et veldig stort hjerte for, eller alle tre egentlig hadde et veldig stort hjerte for bibellesing og for Jesus, og hadde veldig lyst til å vokse i trua da, og da ble det på en måte veldig naturlig at jeg kvart å snakke om det, og ja, og jobbe med det i lag. Mm. Så bra. Du sa til meg, Hanna, at det skjedde noe på våren på VG1. Hva var det du begynte med da? Da begynte jeg å lese i Bibelen. Litt sånn for å få med meg hva som stod der. For jeg hadde lest en stund på ungdomsskolen og sånn, men da var det mer sånn litt av plikt, for jeg følte jeg måtte. Så på slutten av VG1 så begynte jeg å lese Bibelen for å finne ut litt mer hva som faktisk stod der, og hva jeg faktisk trodde på. Mm. Hvordan opplever du det? Det var veldig fint. Mm. Alt var veldig spennende når jeg først satte i gang. Og det var veldig sånn nytt, og jeg skjønte ikke helt hvordan jeg kunne ha lest dette før og ikke fått det med meg, eller syntes det var kjedelig. Og hver gang jeg åpnet Bibelen, så var det på en måte en sånn veldig fred og ro som fylte meg, og jeg ble litt avhengig, rett og slett, av å lese Bibelen. Hvis det gikk en dag uten, så ble det sånn, nå må jeg lese Bibelen, nå har jeg skikkelig lyst å lese Bibelen. Mm. Du fortalte meg også tidligere at du opplevde litt som at det, i løpet av denne tida på Vestborg så skjedde det noe med måten din å tenke om livet på. Kan du forklare det? Hadde det noe med denne bibellesingen å gjøre? Ja, det tror jeg absolutt. Når jeg begynte å lese i Bibelen så ble det jo mye mer sånn fokusert på Jesus generelt, på det jeg trodde på hva han gjorde og sånne ting, og jeg fikk en helt annen tankegang på egentlig det meste. Det var litt sånn at jeg gjorde lekse for å få gode karakterer som en takk til Gud for at han har gitt meg evnen til å lære. Også det med misjon ble jo mer og mer viktig, det å kunne dele Jesus med deg rundt meg, til alle som ikke var en kristne på en måte. Mm. Og det tror jeg har veldig mye med den bibellesingen jeg gjør, og det, ja, at jeg var på UL og sånne ting. Mm. Rett og slett den hellige ånden fikk lov til å jobbe med deg gjennom det du las. Ja. Så bra. Du sa du las jamt og trutt. Vi tenker ofte at jeg har sett det av 5-10 minutter, så må det være bra. Men opplevde du også at du ble faktisk sittende og lese lenge? Ja, det gjorde jeg. På utover høsten, spesielt kanskje i VG2,
så kunne jeg sitte både 2 og 3 timer hver dag, og det var ikke sånn at jeg følte jeg måtte det. Det var litt mer sånn, jeg satt meg ned, og så tenkte jeg, ok, nå har du skikkelig dårlig tid, så nå er det maks 20 minutter. Og så plutselig så hadde det gått 3 timer uten at jeg visste hvor det hadde forsvunnet egentlig. Ja, og det som var så kult da, det var at jeg fikk erfare at det med søk først Guds rike og hans rettferdighet, så får du alt det andre i tillegg, det stemmer faktisk. For en del av de dagene så hadde jeg så mye å gjøre at jeg tror fortsatt ikke at det er fysisk mulig å få til alt på en dag. Men de dagene jeg brukte da 3 timer på å lese Bibelen, så rakk jeg alt, og det føltes egentlig ikke så stress heller. Så det er fortsatt et mysterium for meg hvordan det gikk. Så gøy. Så gøy. Nå er det omtrent i disse dager 1 år siden du var på avslutningsfest på Vestborg når du var russ. Og det siste året, det har vært et år med mange inntrykk, tror jeg. Du har altså deltatt på Teft utland. Du var 4 måneder i Afrika, der blant annet vi traff hverandre i Kenya når jeg var der. Hvordan fant du ut at du skulle søke på det? Jeg hadde en god kompis som gikk der året før meg, som han gikk på Teft i Indonesia. Og han sa veldig mye positivt om det. Og så var det jo 4 måneder i Afrika, der jeg visste jeg kom til å få se veldig mye av misjon og møte mange misjonærer. Og da hadde jeg veldig lyst til å finne ut om dette her var noe jeg kunne trives med, og noe jeg kunne tenke meg å jobbe med en gang, reise ut selv. Så det var jo en veldig gyllen mulighet til å få prøve å bo lenge i utlandet og se mer av hva det innebar å være misjonær. Så bra. Hva inntrykk er det du sitter igjen med? Hva som gikk mest inn på deg? Jeg tror det var alle folka jeg møtte, både av nordmenn og av lokale innbyggere der. Vi møtte mange lokale kristne, og mange, veldig mange misjonærer også. Så spesielt de lokale kristne tror jeg gjorde stort inntrykk. Vi møtte folk som opplevde forfølgelse, og så møtte vi ungdommer på vår alder som gikk på bibelskole, og bare veldig mange menigheter som virket som de ga hele livet sitt til kirka på en måte. Og både økonomi og tid og alt. Ja. Hvordan har du noen konkret eksempel på hvordan du så at de brukte mye tid og penger på menighetsarbeid? Ja, vi var innom et bispekontor i Tanzania, og der fikk vi se liksom at de holdt på å bygge et svært kulturhus, og det skulle være 2 etasjer, så heis og konferanserom og masse rart. Og det er en heis church jeg så på hele Afrika og på omtrent, sånn at det var veldig luksus og veldig dyrt. Og det var kun kollektpenger de hadde samlet inn fra den menigheten, som gjorde at de kunne bygge det. Og folk i Tanzania er ikke veldig rike sånn i utgangspunktet, så de har nok gitt veldig, veldig mye av det de eier for å få til noe sånt. Så det var veldig kult å se hvor mye de kunne offre. Og i samme bispekontor så hadde også konfirmantundervisning, der det var 3 kvelder i uka i 2 år. Med konfirmantundervisning. Det tenkte jeg at her har norske konfirmanter noe å lære. Ja. Jeg tror kanskje vi må gjøre noe med konfirmantundervisninger til høsten. Ja. Ja, det tror jeg kanskje. Men sånn, hvordan opplever du kjærligheten mellom kristne søsken? Det var noe helt spesielt med det. Jeg følte menighetene der var mye mer som brødre og søstre, at i Norge så blir vi fort bare som venner i menigheten, men der var det liksom, de hadde auksjoner og bytte varer og sånn etter gudstjenesten, og så var vi på en gudstjeneste der jeg sa at det var en som reiste og sa, ja, jeg skal begrave faren min i dag, og så har ikke penger, vil dere gi, og så var det kollekt som gikk kun til det arbeidet, eller kun til å begrave faren og sånn da, ja. Så det var
det var veldig fint å se hvordan de støtta og hjelpe hverandre økonomisk, men også sosialt, at det, hvis du var på gudstjeneste, så brukte du på en måte hele dagen på gudstjeneste. Mm. Det var ikke sånn at det en time til gudstjeneste, så skal jeg ut på skitur eller sånn. Nei. Jeg har ikke de like fine skyløyper som inn på skøyer, da. Det er sant. Nei. Nei, men det tror jeg kanskje vi har noe å lære av. Mm. Rett og slett å bruke tid sammen med hverandre. Mm. Du sa jo i sted noe om det å bruke tid sammen med Guds ord. Det gjorde noe med deg. Mm. Men også bruke tid sammen som kristne brødre og søstre gjør noe med forholdet oss mellom. Absolutt. Mm. Du fikk jo besøke mange plasser. Ja. Du var innom flere land. Blant annet så vet jeg at du var og traff en dame i Kenya. Mm. Som av familie og venner ikke får lov til å være kristen. Mm. Men som er det. Mm. Hvordan var det å møte henne? Det var veldig sterkt og veldig inspirerende også. Hun har jo opplevd veldig mye forfølgelse og har blitt slått nesten til døde flere ganger. Har det vanskelig økonomisk å leve på skjult adresse og må stadig flytte for å ikke bli drept eller for at ungene skal bli kidnappet av familien som ikke vil at hun skal være kristen da. Og likevel så var hun så tydelig på det at det er verdt det, at Jesus er verdt det, og at håpet og den freden han gir er så mye større. Og så kunne hun jo kanskje sikkert også ha flyttet til en litt tryggere plass, men hun hadde lyst til å bo i det området, fordi der kunne hun dele Jesus med andre, på en måte. Mm. Så det var veldig sterkt og veldig inspirerende. Og, ja. Mm. Så bra. Kan du si noe om hva møte med utsendingene, altså misjonærene fra NLM? Hvordan synes du det var å møte deg? Det var veldig, veldig fint. Det som gjorde kanskje mest inntrykk, det var all den kjærligheten og omsorgen jeg viste til alle mennesker. Vi som TEF-team var tatt veldig, veldig godt imot. Og vi så at det gjaldt ikke bare oss, det gjaldt på en måte absolutt alle mennesker. Uansett bakgrunnen, eller hvor de kom fra, eller hvor de bodde, så hadde de den kjærligheten. Mm. Ja. Det var kanskje det som gjorde størst inntrykk. Og så også det at de offret veldig mye for å dele evangeliet. De flyttet jo med familien sin og unger til utlandet og bor der. Og det er klart at det kostet jo en del det også. Mm. Bra. Det året på Fjellhaug, det er nå over. Mm. Nå skal du ha sommerjobb her på Sunnmøre. Hva skal du gjøre til høsten? Da skal jeg studere i Grimstad. Du blir heldig i Grimstad. Mm. Men hva tenker du at det du har opplevd, både disse tre årene på Vestborg, men også dette året på Fjellhaug, og da, fire måneder i Afrika, hva konsekvenser vil det få for livet, tror du? Ganske mye, egentlig. For det første så har jeg fått en veldig trygg og god tro. Jeg har fått en god vane med bibellesing og bønn, og vet hvor viktig det er. Og har virkelig fått erfare at troa er sann, og at det er noe som heller uansett, og at Gud er trofast. Og så har jeg jo fått veldig smak på misjon. Mm. Og det er noe som frister til gjentagelse. Så jeg håper jo at jeg får mulighet til å reise ut en dag selv. Men, Det høres veldig spennende ut. Ja. Det gjør det. Jeg tenker, har det oppholdet i Afrika gjort noe med frimodigheten din? Men det å dele trua med andre, hvordan synes du det er nå? Synes du det går greit? Ja, altså det er jo skummelt. Det tror jeg det alltid vil være, på en måte. Spesielt her i Norge. Jeg føler det er skummelt her i Norge enn i utlandet. Men det har gjort meg mer frimodig. Vi fikk
en del god undervisning på hvordan vi kunne dele evangeliet med folk. Også det å da få prøve det litt i praksis ute. Var veldig kult. Og så var det enklere å liksom dele evangeliet med folk. Du måtte snakke engelsk, og det var folk som du mest sannsynlig aldri kom til å se igjen. Og da det liksom ikke så skummelt å snakke om trua di. Men det gjorde at jeg fikk en øving da, i å snakke om det som betyr mye for meg, og dele evangeliet til andre mennesker. Og det gjør det mye enklere å gjøre det samme i Norge, selv om det litt skummelere. Du fortalte meg om en episode med en milkshake. Kan ikke du fortelle oss den? Ja, det var på Vestborg. Så var det jo en venninne som satt på rommet, og så snakket vi om at det hadde vært veldig godt med en sjokolademilkshake fra Esso. Og så satt vi og snakket litt og sånn, og så fant vi at nei, vi skulle ikke bruke de pengene i dag, og så skulle vi heller gi deg kollekt neste gang vi fikk mulighet til det. Og så gikk vi liksom på middag og tenkte ikke noe mer på det. Og så når jeg da kommer tilbake fra middag, så møter jeg han som er tilsyn i gangen. Og da sier han, ja du Hanna, jeg har tenkt på en ting. Og dette var sånn i oktober-november på høsten, og så sier han, du hjelper til å rydde etter avslutningsfesten til sommerferien, cirka et halvt år tidligere. Og det tror jeg aldri du ble takket for. Så her har du litt penger, så kan du og venninne gå og kjøpe sjokolademilkshake på SO. Så da sprang jeg rett opp på rommet til henne, og så sa jeg, du, Jesus vil at vi skal kjøpe sjokolademilkshake. Så for å... Ja. Så Jesus kan bry seg om de litt mindre tingene i livet våre med. Ja. Men tenker du, hva tenker du om kollektgivertjeneste? Vi bor i et av verdens rikeste land. Ja, i møte med alt du har møtt av disse siste årene, hva tenker du om det? Nei, det er jo veldig viktig å gi. Og det... I Afrika så man jo det at det selv, uansett hvor lite det her, så ga de jo veldig mye til kirka. Og det er veldig viktig for deg å gi inn i fellesskapet. Og der tenker jeg at vi har mye å lære i Norge. Ja, så... Er det også sånn, har du et forslag til en liten regel vi kanskje bør ha når vi trenger å tenke gjennom litt vårt forhold til penger? Ja, jeg tenker jo at du bør gi kollekt, og hvis du ikke lenger gir med glede, så burde vi nå tenke litt over hva forhold du har til pengene dine. Mm. Og på russekortet mitt så skrev jeg jo, er du rik? Da har du gitt for lite kollekt. Det gjorde du faktisk. Så bra. Jeg tror at da har jeg lyst til å takke for ditt intervju. Ja, selv takk. Takk for at du ville komme og prate med oss. Mm. Og så ønsker jeg lykke til på fergekaia på Linge. Mm. Ja, så hvis det at dere skal til Geiranger i sommer, så må dere altså helse på Hanna på fergekaia der. Mm. Og veldig lykke til i Grimstad. Takk. Så blir det spennende å få lov til å følge deg videre, Anna. Ja. Takk skal du ha. God sommer. For din nåde som er ut.
vil